Vi opplever nå den største flyktningkrisa siden 2. verdenskrig, og selvsagt får dette stor oppmerksomhet. Aldri tidligere har norske aviser skrevet så mye om flyktninger. 23 000 treff får du hvis du søker på flyktning i A-tekst. Saken preger altså norsk offentlighet, men hvordan er debatten? Hva snakker vi om, og hva snakker vi ikke om? Det er mange stemmer og meninger i denne saken, og her i Verdibørsen har vi invitert to gjester fra to ulike fagfelt og med ulike innfallsvinkler, og som vi da ønsker å ta opp noen problemstillinger med. Og det er da forfatter og professor i historie og geografi Terje Tvedt, og filosofiprofessor Gunnar Skirbekk. Og aller først, Gunnar Skirbekk, hva synes du om debatten frem til nå? Den har hatt mange sider, men det er kanskje et punkt som har vært for lite fremme, og det er konsekvensene lengre frem. Altså det er mye den nåværende situasjonen, den humanitære reaksjonen på den, men den ser mindre på konsekvensene av det vi steller til nå, og det vi har stelt til før, for eksempel med bombinga i Libya. Så at konsekvensene på sikt er for lite fremme i debatten etter mitt skjønn. Det er en ting man kan etterlyse. Du har tidligere kritisert hvordan asyltilstrømningen debatterer seg hjemme, Terje Tvedt. Og i mai så var det en kronikk som flere av hjelpeorganisasjonene stod bak. De ønsket at Norge skulle ta imot 10 000 flyktninger og kalte det man da måtte gjøre for en nasjonal dugnad. Og denne kronikken reagerte du på, og så skrev du et mye omtalt svar i Morgenbladet med overskriften «Narsissismens triumf». Hva var det du først og fremst reagerte på den gangen? To ting, kanskje. For det første, så var det jo noe helt underlig at det ene landsmøtet etter det andre vedtok 10 000 flyktninger fra Syria til Norge til stående applaus. Enstemmig, så å si. Uten debatt. Det skjer jo veldig sjelden. Og det var som de ikke forsto at det handlet om en verden hvor folk legger merke til hva som skjer. Altså når nestlederen i et støtteparti til regjeringen, står med en t-skjorte hvor det står «Velkommen til Norge, 10 000 flyktninger fra Syria». Vel, så sender det ut et signal til verden som jeg tror de ikke skjønte at de gjorde. Det var det ene, og det andre grunnen var at jeg på et selskap, rett og slett, middagsselskap, kom til å si at jeg ikke var enig i det der, den parolen. Og da en av de som egentlig stod bak den, så fikk jeg altså en skyllebøtte av moraliserende angrep som jeg og alle de andre som var til stede reagerte på. Så når jeg kunne bli utsatt for det, hva skjedde ikke der rundt om i det ganske land hvis du var uenig med den politikken som disse foreslo? Derfor skrev jeg den. Ja, og en av grunnene til at du reagerte var jo dette at man ikke tenkte hva ville skje når man hadde en t-skjorte velkommen til Norge, og 10 000 flyktninger ble velkommen hit, ønsket velkommen hit. Og da er det altså konsekvenser som du snakket om, Skirbekk, som man ikke har snakket om. Ikke nok i det minste. Altså, det er klart, i dag har vi problem, umiddelbare problem. Det er mat og klær, hus og bo i, etc. Og så er det jo det å få det som vi nå har fått i landet, få det til å lære språk og kompetanse. Men når det gjelder arbeidslinja, for eksempel, så har jo Fafo, og det er en del av debatten det også, men det har vært mindre fremme, vist til at vi nå står overfor store problemer når det gjelder arbeidssituasjonen. Det er ikke bare spørsmål om penger, men det er å få arbeidslinja til å fungere. For der er det jo to punkt som gjør at det er et ugunstig tidspunkt akkurat nå. Det ene er at økonomien er på hell, det går ikke så bra med økonomien, og det er stigende arbeidsløse, det er det ene. Det andre er den teknologiske utvikling som trolig vil føre til at en god del jobber går tapt i fremtiden. Og i denne situasjonen skal han altså ta inn store grupper som kanskje ikke er fullt kvalifisert, som mangler i hvert fall språkkompetanse og kanskje annen type kompetanse, å få inn i dette systemet. Om vi ser tilbake for eksempel på gjestarbeiderne fra Tyrkia til Tyskland etter krigen, så var det jo relativt enkelt å komme inn i industrien på det tidspunktet. I dag så har det helt andre krav til et moderne arbeidsliv. Vanskelig å få folk på plass, og det kan bli en spenning mellom ulike grupper. Og vi kan få da en gruppe som har mindre gode arbeidsvilkår og mindre gode lønner enn vi er vant til i det norske systemet. Det som er for lite fremmet, altså en ting er økonomien for å dekke budsjett i dag, og det er veldig bra. Og så er det en moralsk da med det å kunne vise sine kjensler, og det er veldig bra. Men kjenslene overfor situasjonen i dag må også være slik at en ser på deg som ting som vil komme lengre frem,
Og da ser vi at det er strukturendringer i samfunnet som vil kunne føre til problem lengre ned, og det er for lite fremme, og derfor blir den moralske debatten klanderverdig moralsk, fordi den ikke ser på konsekvensene som kan komme lengre frem. Det gjelder nå arbeidslivet. Tilsvarende naturligvis militærpolitisk, men det kan vi eventuelt komme tilbake til. Klanderverdig moralsk, sa Skibæk her, Terjetvedt. Var det sånn også du opplevde at debatten har blitt, eller var på vei til å bli i hvert fall veldig moralsk, og at noen var veldig opptatt av å visste hva som var godt? Ja, det kan ikke være tvil om når du ser på den debatten i ettertid, at det var noen som tok og fikk monopol på hva som de selv definerte som den gode handling, som den rette moralske handling. Problemet med dette er jo at det er ulike moralske løsninger som står mot hverandre. Jeg mener noen mener at det er mer moralsk å hjelpe dem der de bor. Andre mener at det er mest moralsk å bringe dem hit. Og sånn vil det være. Så det man trenger, det er jo, og det gjelder jo også tilsvarende situasjoner han har sett historisk, det er jo politisk lederskap. Altså det er noen som kan finne ut hva er det som er det muliges kunst i denne sammenheng, i det korte og det lange løp. Og det var vel litt det som var merkelig fraværende i debatten om de 10.000 flyktningene. Fordi at husk på landsmøtet Venstre, Kristelig Folkeparti, Arbeiderpartiet, de vedtok dette så å si ved stående applaus. Altså de reiste seg og klappet. For hva? For en klok beslutning? For en langsiktig strategi? Nei, for seg selv. Og for sin egen beslutning om å ta imot 10.000 flyktninger, fordi at de trodde at det var det mest moralsk og det mest kloke. Men hadde man virkelig vurdert de langsiktige konsekvensene av det, forsto man hvilken verden man opererte innenfor? Altså gitt at det finnes sosiale medier, gitt at signaler fra et land selvsagt blir spredt. Altså hvis det er flyktning og bor i en flyktningleir i Jordan, og du hører at det støtteparti til regjeringen i Norge sier kom, 10.000. Ja, hva gjør det da? Da prøver det selvsagt å legge på flykt. Hvis ikke, så er det jo ikke noe særlig smart. Da tenker du veldig kortsiktig som flykt. Altså, sånne helt basale mekanismer i det moderne internasjonale samfunnet virket det rett og slett som de var enten uinteressert i, eller blinde for. Jeg vet ikke hva som lå bak, men poenget er i hvert fall at i det historisk sett, og det er det jeg har jeg greit på, mer enn moralsk, for å si det sånn. I det historie sett, så er det altså en ganske interessant diskusjon, fordi at det viser seg at det var en av de mest skjebnesvangre beslutningene, i hvert fall nyere norsk historie, som ble tatt ved stående applaus uten debatt. Og så har det altså fått en veldig sånn moralsk stempel hele debatten, og flyktningkrisen har jo gjerne blitt presentert med spørsmål om moral. Og det har vært overskrift av typen, det er ingen flyktningkrise, det er en moralsk krise, og stengte grenser er en moralsk krise. Og Skibæk, du trakk jo her opp at man ikke kanskje har tenkt på hva slags verden vi er på vei inn i. Ja. At veldig mange jobber skal bli automatisert. Jeg så en gang at det er bare logoped som er helt sikker på at ikke skal bli automatisert. Teologer og filosofer, kanskje. Ja, kanskje det også. Det er en ny verden vi skal inn i. Du må være ganske spesialisert for å kunne jobbe her. Så hva vil du synes du den moralen da, som har vært rådende, at man har sagt det er godt å hjelpe mange her? Altså moral må være realistisk. Altså en må vite hvordan været er når han setter i gang ting. Man kan si det slik veldig enkelt at det går an å være realistisk og ikke være moralsk, men du kan ikke være moralsk om du ikke er realistisk. Og realisme i vårt samfunn, som er et komplisert internasjonalt samfunn med teknologi, med store spenninger, etc., så må en vite at det en setter i gang kan få konsekvenser som er uheldige. Og det som har vært vist i disse partimøtene, det viser jo altså hvor mangel på realisme. Det vi nå ser er jo at det er vær som er naturligvis i krise, og at det vil komme langt flere. Det var vel ingen som sto der med stående applaus som hadde tenkt og sett hva som var i dag. Like lite som da en bomba Libya, at en så at dette her kunne føre til at Libya som stat gikk i oppløsning, og at vi fikk våpen utover Nord-Afrika, og at vi fikk naturligvis også flyktningstrømmen over Middelhavet etterpå.
Altså mangel på realisme. Så det som jeg mener, det er vel og bra å ha empati, det skal vi ha, det må vi ha, mye er forferdelig, etc. Det er en del av moralen, men det er ikke nok. Det er ikke nok i dag, og det er faktisk, man kan si det sånn at den skal både moral her og nå humanitært, og så skal den ha moral på lengre sikt. Problemet er at av og til er de moralske aksjonene du har her og nå, det fører til verre konsekvenser lengre frem. Det er problemet. Og det er derfor jeg sier at man må ha realisme, om man skal være moralsk, og det er en mangel på realisme. Det er en naivitet i debatten og i norsk politikk kanskje generelt som da viser seg her at den ikke har tatt innover seg det som har skjedd. Og det som naturligvis vil skje her etter, det var senest i dag rapport fra FN om alle kriser som er stater som ikke fungerer, konflikter ideologiske, økologiske i tillegg. Alt dette vil naturligvis kunne føre til at dette ikke blir over med, når krigen, må vi håpe, kanskje med Russlands hjelp, blir over i Syria. Altså, vi vil ha problem med den type problem som vi nå har i lang tid fremover. I alle fall er det rimelig å rekne med det. Ja, har vi opplevd en stemningsbølge som har vært til hinder for klok politikk da, Terje Tvedt? Ja, jeg tror vel at man ganske avgjort kan svare ja på det spørsmålet. Og det som er litt interessant her også, det er jo at det var mange av de samme politiske miljøene som var ivrigst når det gjaldt å invitere flyktninger, altså som man selvsagt kan forstå det moralske begrunnelsen for. Men det var mange av de samme miljøene som var mest ivrig til å bombe Libya. Ja. Altså, ikke sant? De var like euforiske for kampen for menneskerettigheter og demokrati når det gjaldt å bombe Libya, som de var for moral og flyktninger når det gjaldt å bringe dem hit. Og det er jo det som er det interessante, og det er det som er det slående ved samtidens, etter min mening, politisk debatt, er at den er en debatt uten virkelig politisk lederskap og strategisk tenkning. Ja. Det er altså ikke tilstrekkelig å si at jeg har den rette moralen, fordi at moral, som sagt, ulike folk vil ha ulike oppfatninger om hva som er det moralsk beste. Om man skal hjelpe her eller hjelpe der, og de aller fleste har jo historisk sagt at det beste er å hjelpe der flyktningene bor, så klart. Men ikke bare av moralske grunner, men også av politiske, økonomiske og utviklingsmessige grunner i det lange løp, fordi at skal du utvikle et land som Syria, eller et land som Sudan tidligere, eller et land som Afghanistan, vel, da kan du ikke legge opp til en politikk hvor eliten drar. Du kan ikke legge opp til en politikk hvor konsekvensen er at de som har flyttet fra landet rett og slett forsvinner fra landet for godt. Det sier seg selv, og det har alltid vært FNs politikk. Det skal hjelpes i nærområdene. Ikke av moralske grunner, men av politiske utviklingsmessige grunner. Sånn har det vært før. Så skjedde det noe på begynnelsen av 2000-tallet som gjorde at man plutselig begynte å snakke om at man skulle bringe dem hit. Hva bakgrunnen var, vet ikke jeg. Men poenget er i hvert fall at det har ført til at flyktningespørsmålet plutselig har blitt abstrahert vekk, eller er ikke lenger tilknyttet, eller knyttet til disse landets utviklingsspørsmål lenger. Mm. Og da er det jo nå, da har det jo skjedd en veldig viktig brudd et eller annet sted, som gjør at for det første blir det veldig vanskelig å løse flyktningsproblemene på lang sikt, så klart. Det blir vanskeligere å løse de politiske problemene på lang sikt, fordi at eksistensen av flyktningleirer vil jo i seg selv være et pressmiddel på en hvilket som helst regime og en hvilket som helst aktør i en konflikt for å få slutt på den konflikten. Hvis alle bare drar, så er det bare å fortsette å krige, for at det er ikke den lokale, og så videre og så videre, sånn kan det fortsette, ikke sant? Sånn at jeg mener at det er et eller annet med at man snakker hele tiden om vi må ha moralsk lederskap, og hva er den rette moralske politikken her. Men det er vel ikke det som er spørsmålet nå. Det er det politiske lederskapet som mangler. Hvor er utenriksminister Børge Brende her? Hva har utenriksminister Børge Brende sagt om Libya, om Syria-spørsmålet og Syria-flyktningene i et utenrikspolitisk perspektiv? Ingenting. Ingenting. Ja, Børge var ikke her i vårt studio. Det vet jeg, altså, det strykes. Ja. Men det er bare irritert. Men så er det altså dette med at dette ikke, noen vil si at dette handler ikke om å være snill eller ha god moral, men det handler om at det er Vestens skyld. Det er Vestens skyld at det er krise. Og du, Terje Tvedt, du underviser jo i verdenshistorie.
Ja, er flyktningkrisa vår skyld? Jeg vil si både ja og nei. Det er klart at uten Bush sitt angrep i Irak, uten bombing av Libya, så ville situasjonen i Midtøsten vært annerledes. Og man hadde ikke fått disse akutte situasjonene. Jeg mener, opprøret i Syria startet jo delvis utifra at opprørene forventet en tilsvarende støtte som det opprørene fikk i Libya. Og det hadde all grunn til å tro det, i disse landene som ble gitt. Men selv om Vesten har absolutt et ansvar her, så blir det allikevel for enkelt å redusere dette til et spørsmål om Vestens skyld. Fordi at de motsetningene som preger, altså Midtøsten er jo veldig mange ting, det er det første vi må si, altså det ene landet er ikke likt det andre. Men hvis man skal si noe generelt om Syria, Irak og det området der kanskje, så er det jo at dette var områder som var underlagt det osmanske imperiet i hundrevis av år. Så kommer Første verdenskrig. Osmanske imperiet finnes ikke lenger. Masse nasjonaliteter, masse etniske grupper skal da plutselig finne seg en ny skjebne i verden, han har sagt. Og det er på det tidspunktet den britiske imperiet er sterkt. Og da har du denne berømmelige Kairo-konferansen hvor britene sitter et par tital og med noen arabiske kommende kongehus og deler opp og tegner det nye kartet. Kurderne får ingenting. Ble skuffet fordi de trodde det hadde blitt lovt nå. Og så har du da de tradisjonelle motsetningene mellom araberne, tyrkerne, mellom araber og perser, mellom perser og tyrker, altså som er pilleristet av denne regionen av verden opp gjennom hele historien. Altså helt fra perserrikets tid, ikke sant? Sånn at og jeg mener motsetning mellom shia og sunnimuslimer er ikke et vestlig produkt. Så å redusere liksom alt til Vestens ansvar, mener jeg er å redusere rett og slett, å oppheve disse folkene og disse nasjonenes ansvar for sin egen historie, og frata dem det jeg kaller deres historiske subjektivitet. Da. Du har lyttet til en forkortet utgave av programmet Verdibørsen her på kanalen Alltid Nyheter. Hele Verdibørsen kan du høre på P2 i ettermiddag klokka 17. Annika H. Eriksson. Och här är lunchekot. Historisk valdag i Burma och ekot är på plats i Rangoon. Klart med brittisk kravlista för ändringar i EU-medlemskapet. Begränsade ränteavdrag för ett fåtal sparar ändå miljarder åt den svenska staten. Och flyktingkrisen präglar valet i Kroatien idag. Det är våra nyhetsrubriker. Och vi ska börja i Burma där vallokalerna nu har stängt denna historiska valdag.